Jeg står her sammen med min favorittforfatter, nemlig Dag Solstad. Og Solstad, har du sans for naturen? Nei, overhovedet ikke. Jeg kan faktisk ikke fordra den. Den er liksom så forvasket naturlig, på et eller annet vis. Det interessant, for det ligger ordet naturlig. Og når det gjelder har du fyr forresten? Fyr? Nei, beklager, det har jeg ikke. Men, da blir dette et veldig kort intervju, bare så det er sagt. Ja, nå hadde jeg faktisk fyr her likevel. Ja, det blir veldig kort intervju uansett. Men Solstad, Rousseau sa jo at Rousseau sa at forfattere måtte dra tilbake til naturen. Hva tenker du om det? Gjør du det? Ja, det er med skam å melde at jeg iblant gjør noe så banalt som å ty til natur i bøkene mine. Jeg har jo lest de bøkene, og enkelte sier også at du tar litt feil av natur i de bøkene. Altså, hva tenker du om sånne uttalelser? Det finner jeg så provoserende infantilt at det jeg nekter å forholde meg til. Høyskolelektor Reidar Pedersen, hvis avgang fra Fagerborg videregående skole hadde sjokkert kollegiet, satt foroverbøyd i skogen mens han grillet kongler. Fra en fjelltopp like ved hørte han reven utstøtte sitt vanlige koko. Et hyl så kraftig at en kokosnøtt falt ned fra et tre nær Sognsvann. Grunnen til at jeg tar med deg, Solstad, og en rekke andre kjente mennesker etter hvert, det er for å finne svar på klimagåten. Og hva tenker du om at polene smelter? Ja, det er flott. Det er nærmest å regne som et av naturens undre. For det at polene smelter ser på som noe herlig befriende enn ellers trist og grå hverdag. Så forstår jeg deg rett, Solstad, hvis du mener at du er for at polene smelter? Ja, det er jeg. For da ville vi jo for eksempel bli kvitt Danmark. Men hva skulle du gjøre hvis vannet også nådde Norge da? Ja, det har jeg tenkt på. Du har gjort det, ja. Da ville jeg altså bygget en ark hvor kun eliten, altså overmenneske, skulle få lov til å være med. Ok. Hvem er det som har fått plass på denne arken da? Jeg forløper det bare meg. Ok. Bare der, blir ikke det litt ensomt da? Jeg kan ikke tenke meg det bedre selskapet.